Den videoen her blir et slags lynkurs i det å jobbe med benevninger. Det er ting som er veldig sentralt i fysikken, men også i når man lærer bare helt vanlig matematikk, så driver man veldig ofte med benevninger, for eksempel når man driver med valutaregning, eller lengde og areal og sånn. Og det jeg har tenkt å gå gjennom i det lynkurset her, det er hvordan vi kan bruke den matematikken vi allerede kjenner, til å gjøre det med benevninger veldig mye mer forståelig. Så bare for å ta et eksempel, alt er veldig greit med eksempel. La oss si vi har størrelsen 3 meter. Og det vi har her, det er en eller annen skalar verdi, som bare betyr tall, bare sagt på en litt annen måte. Og en benevning, som bare sier hva slags måleenhet vi har 3 av i det tilfellet her. Og i det tilfellet her så er det meter. Så la oss si at vi har en visuell representasjon. La oss si at det her representerer 3 meter. Så kan vi dele det opp i 3 like store deler. Og da vil jo hver del være 1 meter. Og så kommer det som er veldig viktig å få med seg her. Og det er at når vi har en størrelse som består av en verdi og en benevning, så er det skrevet på den måten fordi det er faktisk noe du er allerede kjent med fra matematikken. For eksempel når vi løser ligningen 7x lik 14, så kan vi se på hvordan 7x er skrevet. Vi har et tall og en bokstav. Det står ingenting imellom dem. Men det du kanskje er allerede så vant til at du ikke tenker over det lenger, det er at det er en multiplikasjon som foregår her. Men som regel mellom et tall og en bokstav, så sløyfer vi multiplikasjonstegnet. Og det er nøyaktig det som foregår her også. Det vil si at vi har 3 stykk av måleenheten meter. Og det er det som kommer igjen her. Når vi sier at vi har 3 stykk av 1 meter, så er jo det nøyaktig det vi har lært å bruke multiplikasjon for å representere. Så da sier vi at vi har 3 stykk 1 meter. En annen ting du sannsynligvis er kjent med fra matematikken, det er at hvis du har for eksempel 1x, så er det veldig sjeldent at vi faktisk har med den eneren, fordi når vi ganger noe med 1, så gir det veldig lite mening å skrive det ut, fordi når vi ganger noe med 1, så er det bare den andre verdien som blir stående. Det er den faktiske verdien av 1x. Vi kan bare skrive det som x. Og akkurat det samme gjelder når vi skriver at vi har 1 meter. Det er fremdeles bare akkurat den samme typen multiplikasjon, så vi trenger ikke å ha med det ett-tallet. Så det vi kan gjøre her da, er å skrive at vi har 3 gange meter. Og så kan vi forkorte det litt til. Unnskyld. Vi kan forkorte det litt til ved å huske at okay, mellom tall og bokstav, så trenger vi ikke nødvendigvis å ha med multiplikasjonstegnet eksplisitt, så vi kan bare skrive det som 3 meter. Så veldig fundamentalt, men det jeg vil at du skal ta med deg fra akkurat den delen her, det er at når vi snakker om en størrelse i form av en verdi og en benevning, så er det en multiplikasjon, og som en multiplikasjon, så følger den akkurat de samme reglene som du er kjent med fra matematikken. Så hvordan relaterer vi det her til det med omgjøring eller konvertering mellom forskjellige benevninger? Så det her var bare for å vise at det med benevninger følger de samme multiplikasjonsreglene som vi er kjent med, og at det faktisk er en multiplikasjon når vi har en verdi og en benevning. Men la oss si at, okay, la oss si vi vet fra før at 1 kilometer er det samme som 1000 meter. Det er jo noe vi gjerne lærer ganske tidlig. Og det finnes 2 veldig fundamentale måter som jeg liker å se på sånne konverteringer ved hjelp av. Så la oss si at oppgaven er å gjøre om 7 kilometer til et eller annet antall meter. Kanskje du allerede har gjort det her i hodet, men vi skal se på det på den mest fundamentale måten vi kan. Så K-en i dette tilfellet står for kilo. Og kilo er et ord som faktisk bare betyr
1000. Og 1000 skriver vi ved hjelp av tall. Skriver vi på denne måten. Og med det, kombinert med det vi vet fra det jeg nevnte tidligere, om at det foregår faktisk multiplikasjoner mellom her, betyr at det her er det samme som å skrive 7 gange k gange m. Fordi i det tilfellet her, så er ikke km en ting, det er to forskjellige ting. Det ene er faktisk en skalarverdi igjen, tallet 1000, og den andre er en benevning. Så vi har 7 gange k, og nå vet vi jo at k representerer den bestemte verdien 1000. Og så har vi benevningen helt på slutten, som igjen er multiplisert, enten du skriver det med multiplikasjonstegnet eksplisitt eller ikke. Og 7 gange 1000, det er jo 7000, så vi har 7000 meter. Og med det så har vi regnet oss frem til at 7 kilometer er 7000 meter. Så det var den måten vi kan gjøre det ved å bruke sånne bestemte tall i bokstavform til å bare ekspandere til det faktiske tallet som det representerer. Men en annen veldig måte, en annen veldig grei måte å se på det på, er å huske igjen at når vi ganger noe med 1, her står det jo 1 gange kilometer, så trenger vi ikke nødvendigvis å ha med den eneren. Så når vi nå skal skrive 7 kilometer igjen, så kan vi tenke på at okay, her står det jo faktisk at km, kilometer, er akkurat det samme som 1000 meter. Så da kan vi jo bytte ut km med 1000 meter her, fordi km og 1000 meter, kilometer og 1000 meter, er akkurat det samme. Så igjen får vi 7 gange 1000 meter, som fremdeles er 7000 meter. Så det er to måter vi kan se på det på, og den siste her, den er kanskje litt ekstra grei når det kommer til, ja, la oss si i matematikken du får en oppgave der du skal, der du får vite at for eksempel 1 amerikansk dollar er, la oss si, 9,5 norske kroner. Så kan vi tenke på at okay, vi trenger ikke det ett-tallet her, fordi 1 gange US dollar, 1 gange et eller annet, er bare din et eller annet. Så når du da får i oppgave om å finne ut hva 3 amerikanske dollar er, så kan du tenke på at det er 3 gange, ok, vi vet at US dollar er 9,5 norske kroner. Og da får vi 3 gange 9,5 norske kroner. Og det blir 9,5, 19, 28,5. 28,5 norske kroner. Og enten du gjør det her med kalkulator, eller om du gjør det med hoderegning, det kommer kanskje litt an på hvilke verdier som står der, men det er fremgangsmåten som er det viktige her. Altså hvordan vi rett og slett erstatter US dollar her med 9,5 norske kroner, fordi vi vet at US dollar er det samme som 9,5 norske kroner. Det er ikke sikkert det er sant akkurat nå, det er ikke sikkert det er sant senere heller, men det er kanskje en høvelig grei approksimasjon, eller en tilnærming. Men enten du ser den videoen her i forbindelse med et fysikkurs som jeg driver å lage, eller om du ser det i forbindelse med noe annet slags konversjon eller konvertering som du har blitt bedt om å gjøre, hvis det er noe du står fast på, eller hvis det er noe jeg ikke forklart på en bra nok måte, så er du selvfølgelig veldig velkommen til å bare skrive en kommentar i kommentarfeltet, og så skal jeg prøve så godt jeg kan å hjelpe deg.